tallene trenger hun ikke nærmere presentasjon. Vi er veldig glad for at du ville komme hit, Rolf Jacobsen, og lese opp og prate litt. Så jeg gir bare ordet rett og slett til deg. Takk, takk. Jeg har fått et brev her med en rekke dikt. Jeg tror det er 15-17 stykker. Det er dikt som efter sigende dere hadde vært borti på en eller annen måte. En del av disse diktene, de hadde jeg nesten glemt. Så jeg satt i går og begynte å repetere dem. Dikt som jeg skrevet for en 30-40 år siden, noen av dem i alle fall. Så jeg måtte i grunn tenke over hva jeg hadde ment med diktet. Det var ikke alle jeg skjønte selv. Men nå har jeg da funnet ut noe svar. Jeg har tenkt å gjøre på den måten at vi tok dette som 2 timer. Jeg vil gjerne ha en liten røykepause i midten. Og så har jeg tenkt også, jeg skal si et par ord om hvert dikt. Og så vil jeg svært gjerne at dere skulle spørre når jeg var ferdig med dikt. I stedet for å samle spørsmålene til slutt, så kan vi ta det underveis. Hvis det er noen problemer, noe som er uklart og sånn, og det er det sikkert, så bare syng ut, så vi får liksom en liten dialog i gang. Jeg kunne si en hel del selvfølgelig om dikt og hva jeg mente og sånt, men det tror jeg vi tar underveis etter, mellom diktene. Det første diktet som står skrivet på den listen jeg har fått, det heter Byens metafysikk, og det er helt fra 1933. Det er altså snart 50 år gammelt. Og det kom i den første samlingen som het Jord og Jern. Dette med jord og jern, altså det grønne mot det grå, det er en slags linje gjennom alt jeg har skrevet. Byens metafysikk, det var altså titlen på en ungarsk samling av mine dikt som kom for 2 år siden. Det hette Ilvaros Metafysikaia, og det betyr byens metafysikk. Den ble utsolgt på 8 dager, 5000 eksemplarer, så det leses atskillig dikt bak jernteppet. Jeg måtte ned til Budapest selv for å få pengene. Det strakk til 4 flasker tokajer. Så det var ikke men boka kostet visst bare 1,50 kr, så det gikk bra. Det har papirrasjonering, eller så skulle de trykt den i annet opplag, fikk jeg høre. Altså byens metafysikk. Den første diktsamlingen var delt i 2 deler. Den første var natur, den andre var teknikk. Og etter sigende så var det den første dikter som skrev faktisk om teknikk for alvor i norsk litteratur, det sa kritikerne. Byens metafysikk, det har noe med altså kloaknett og kraftledninger og sånt å gjøre. Jeg ser bare på det ene øyet, så jeg må holde boka litt rart. Under rennestensristene, under de skimlete murkjellerne, under linnalenes fuktige røtter og parkplenene, telefonkablenes nervefibre, gassledningenes hule blodårer, kloakker. Fra østens skyhøye menneskealper, fra vestens villafasader bak Spirea, de samme usynlige lenker av jern og kobber, min binder oss sammen. Ingen kan høre telefonkablenes knitrende liv. Ingen kan høre gassledningenes syke host i avgrunnen. Ingen kan høre kloakkene tordne med slam og stank 100 mil i mørket. Byens jernkledde innvolder arbeider. Men opp i dagen så danser jo du med flammende fotsåler over asfalten, og du har silke mot navlens hvite øye og en ny kåpe i solskinnen.
Opp i lyset sted står jo jeg og ser hvordan sigarettens blå sjel flagrer som en kysk engel gjennom kastanjeløvet mot det evige liv. De to siste diktene er jo hengt på for å få liksom en skildring av livet opp på gatene. Man kan jo oppfatte dette diktet på mange måter. Man kan oppfatte det som et sosialt dikt med altså disse jernklette innvoller som proletariatet, hvis man vil. Eller man kan oppfatte det som et bilde. Fra min side var det ment som en avbildning av den tiden som aldri hadde vært opp, eller ting som aldri hadde vært omtalt i norsk litteratur. Det er også et nyenkelt dikt jeg hadde besøkt av en mann fra profilgruppen her for en 10 år siden, som spurte hvorfor jeg hadde skrevet nyenkle dikt 20 år før nyenkelheten ble oppfunnet. Hva skal man svare på sånn? Ja, nyenkelhet betyr altså at man ikke bruker bilder. Man snakker rett ut uten å lage symboler og sånn. Ja. Er det noen som ikke skjønte det jeg sa, så bare si ifra. Ja. Eller så går jeg rett over på en annen ting som også går under jorda. Dette undergrunnsbanene. Undergrunnsbanene, framskrittets meitemarker, gjennomhyller sementjorden som en ost, dypt under parkrabattene og pissoarene, krøller de seg sammen og strekker seg ut igjen. Under kasernenes rykende hav og kirkegårdsgravene, majolika, porselen og nikkelsoler i helvete. Jeg la en prestekrave på skinn en gang, der menneskelastene jaget fram og tilbake med ansiktet vendt begge veier som Janus. Men fremtiden kunne ikke tyde. Byenes sprellende regnormer under asfalten som får husene til å vokse enda høyere og menneskegresset tettere og tårnene hvitere av mineralitt så de kan ses fra havet. Men de kan ikke fiske med dem. Kanskje titanene kan de 100 år fisker opp Atlantis. Altså det siste poenget, det er i grunn bare en slags avslutning, men vitsen ved dette her, det er et bilde, hele diktet, på disse metroene. Jeg tenkte særlig på subveien i New York. Og de underminerer jo hele jorden, akkurat som meitemarken. Jeg lærte i min ungdom at der det var mye meitemark, der vokste gresset veldig høyt. Altså i New York, som er underminert av disse undergrunnsbanene, der vokser jo skyskraperen opp i himmelen. Jeg bruker et bilde der på et utviklingstrekk. Dette med Janus som ser begge veier, det er han greske guden som dere kanskje har lært om hans ansikt. Han ser både fortid og fremtid med 2 ansikter. Byene sprellende regnormer under asfalten og så videre, som får det hele til å vokse mye høyere. Altså dette er ikke noe problemdikt, men det er bare en beskrivelse av vårt moderne samfunn. Med tunnelbanene som en slags meitemarker under jorden som får det hele til å vokse oppover. Det sier hverken fra eller til, det tar ikke noe standpunkt, det bare kaster lyset på et fenomen i dag som kanskje ikke alle har tenkt over. Det er et sånt bilde som slo meg en gang, som jeg skrev ned. I hele tatt, de første diktene mine der har jeg ikke tatt noe sånn veldig avskrekt standpunkt mot den tekniske utviklingen. De første diktsamlingen, det er bare på en måte for å vise at det gikk an å skrive dikt om et teknifisert samfunn. I de senere samlingene, når teknikken er begynt å bli skremmende, sånn som i dag, så
blir diktene mørkere. Men de første diktene er på en måte refererende. De forsøker å lære leseren å se tingene i andre syns, med andre synsvinkler, kan vi si. Kaste lyset inn fra uventede sider, så vi får bildet av dette rare tekniske samfunnet som i dag er i ferd med å kvele oss alle sammen. Ja, jeg ser det neste var Meteor, det tror jeg hopper over. Men jeg tar det mørk saga, for det er, dette er skrevet i 52, og jeg beskriver oljekatastrofen. Så jeg var litt tidlig ute der. Jeg må først si om oljen. Det var etter krigen, like etter krigen, forholdsvis. Tidlig etter krigen hadde begynt å lukte bensin på veiene, bilrasjoneringen var frihet, det ble mye biler. Og så leste jeg et sted, og dette visste jeg kanskje også fra før. Hva er oljen for noe? Hvor kommer den fra? Jo, det vet dere kanskje alle sammen. Det, vi hadde noe som heter permtiden her på jorden, for millioner år siden. Ja, det levde kjempeøgler, titanosauruser og brontosaur, disse uhyggelige dyrene som ligner draker, palmeskoger og alt sammen. Oljen, det er altså forrottnelsen av denne tiden. Det ligger et lag dypt under jorden fra permtiden, med rester av disse dyrene og slangene og krypdyrene, en redselsfull tid på jorden. Som ligger der og råtner, og som er blitt til olje. Planter og dyr, insekter, men særlig disse kjempeøglene. Og der fikk jeg en liten idé, så dette diktet, det er mørkt dikt, det er skremmedikt, og jeg lager der en liten legende om altså at vi er gravskjendere og tirrer denne draken, så den kommer opp igjen. Diktet er fra, det er skrevet i 1952. Mørk saga, prolog til oljealderen. Og det var øglen, jordens første keiser, den som veltet en fjellkjede over seg som i eventyret, og sov i krypter dypere ned enn pyramidens. Nå løser vi den ut igjen som gravåpnere og tenner ilden som har vært innestengt i eoner. Som et fyrverkeri av triumf over kontinentene. Den har gitt skyskraperne motet til å spidde skyene og de svarte store fuglene til å åpne himmelen og til å bore oss. Gjennom tid og avstander med hyl. Bensin lukter av rotten sol og gravvelvinger. Den etser hendene dine og stiger opp som et rop mot himler uten håp, som hammerslag. Jeg er dragen. Jeg sov under steinhellen. Du så det blå lyset. Og tok hjertet mitt. Bregneskogene røvet du først kullene, de svarte sarkofagene, de blomstret ut sin sjel for deg som jungler av damp. Men nå har du øglen løs, og du skal se når jeg svinger mine sveper over jorden. Redsel kast jeg over menneskene, større enn alt fra mitt veldes tid. I skjell skal jeg kle dere som meg selv. Øgler skal dere bli med slangehjerter. Jeg skal forgifte jorden med åndedrette fra min munn og jage dere som fredløse foran mine hover. Jeg sender hærskarer av pansermaur inn gjennom byene, tordivler og termitt
armadaer i endeløse rekker. De som kan gå i blinde gjennom stein og dynge seg opp i hauger foran inngangene, og jeg skal slippe vingeøglene, flyene, utover himmelen som en ny natt, og jage dere ned i dynn, øgler som jeg, ansiktene dekket med slim, før jeg gjør ende på alt. Dette er et skremmedikt. Det er selvfølgelig veldig overdrevet, men altså, jeg tegnet opp med svart-hvit, svart pensel, for at vi skal se hvilke farer som truer oss, og som vi tydeligvis ikke ser. Eller vi ikke så den gang. Dette er fra 52 eller 53. Og i dag begynner vi kanskje å skimte litt av at oljen i virkeligheten kanskje er en trussel mot hele menneskehetens eksistens. Men altså, dette diktet skal ikke tas bokstavlig. Jeg lager, som H.C. Andersen gjorde, en slags legende. Og det er verdt å huske på at det ligger en veldig fare der. Og jeg ser også gjerne at man begynner å spekulere på dette her med, har vi vært gravskjendere? Har vi vekket disse titanosaurene og brontosaurene opp til nytt liv? For det er det som vi av og til har inntrykk av når vi leser om det. Ja. Ja. Ingen bemerkninger, spørsmål. Jeg har et lite dikt her som heter Ventetid. Skal vi se, nummer 5. Jeg følger det skjemaet jeg har fått. Ja, det er et dikt som jeg ikke har vært borte på lenge, men nesten har glemt, men jeg skal lese det likevel. Ventetid. Noen står ute i solen og venter. Andre venter ved bensinstasjoner. Kaféer er gode å vente. Du kan sitte og tenke på hva som kan hende om det ikke inntreffer det du er redd. Det du håper på. Likgyldighet. I alle fall ventetid. I sykesengen. På obos-listene. I billettkøen. Alderdomshjemmet. Men mest venter vi på det som aldri hender. Eller hender hver dag. Likgyldig gutt eller pike. Eller eller på døden, rikstelefonen og postmann. Men mest på det som gjør glad. Det lille du holder gjemt i hånd. Det lille, lille du holder skjult, forsiktig, i din ene hånd. Jeg satt og lurte på i går, hva jeg tenkte på her, jo, det er jo det at det meste av livet vårt er faktisk ventetid. Vi venter på rikstelefon, på brevet, på gamlehjem, på sykeregister, kaféer og så videre. Men det lille, lille du holder gjemt i hånden, hva er det for noe? Det er det du kan gjøre. Kanskje en god gjerning, handling. Du skal ikke bare sitte og vente. Du skal gjøre noe mens du venter.
Det er ikke noe så veldig viktig dikt. Det er tatt med her i lista, så jeg får lese. Derimot skal jeg lese et dikt nå som jeg selv er veldig glad i. For det sier litt om min innstilling. Og det er et dikt som heter Hysj, og det handler om havet. Bjørn Nilsen sa jo at vi skulle ikke skrive om havet lenger, vi skulle skrive om kampen for det ene og det andre. Men nå hørte jeg sjefen i Gyldendal, Skartvedt, sa at nå kom det en periode hvor vi kom til å skrive om havet, døden og kjærlighet. Jeg vet ikke hvem som har rett, men i alle fall, jeg har aldri brytt meg om disse parolene, så jeg har veldig ofte skrevet om havet. Og dette er et dikt, ikke om havet, men om oss. Om jorden. Og det diktet, legg merke til at det er et dikt som er skrevet litt musikalsk. Jeg har forsøkt å gjengi selve bølgebruset, bølgesangen. Hysj, sier havet. Hysj, sier den lille bølgen ved stranden. Hysj, hysj. Ikke så voldsomme, ikke så stolt, ikke så bemerkelsesverdige. Hysj, sier bølgekammene, som flokker seg om forbergende strandbrenningene. Hysj, hysj, sier de til menneskene. Dette er vår jord, det er vår evighet. Når det gjelder formen, dette med hysj, det er jo dette skumsprøyt, men så har jeg disse lange ordene, strandbrenningene, bølgekammene, da ruller bølgene tilbake. Dere kan sikkert høre i diktet hvordan jeg maler dette havet. Og diktet er, skal vi si, et økologisk dikt. Havet er jo 3/4 av jorden. Det er havet som var der da menneskene kom. Havet skal være der når vi er borte. Det er en slags evighet. Menneskene er en del av jorden. Vi har ikke rett til å ødelegge den. Det er også en slags appell i dette diktet. La oss her på jorden føle oss som en helhet. Ikke bare bygge opp svære byer, men vi er en helhet. Jeg har et fremmedord for det der nå. Jeg husker ikke farten. Men det er en appell i dette diktet. La oss føle oss som en helhet, hele jorden, skog, fjell, mennesker, hav, alt sammen. Ikke ødelegge det. For havet er det største vi har. Ja, så kommer et dikt som er litt aktuelt, som heter Vent på meg, 239. Ja. Nå nærmer vi oss vår egen tid, etter hvert utover i samlingen her. Vent på meg. Vent på meg, sier sneglen, og ta det litt rolig da. Da ser dere for, jeg er våt på beina. Hoho, sier gjøken, og blåser i sitt horn. Vent, vent, det er noe vi har glemt, noe vi har glemt. Vent litt på meg, sier snøskavlen på fjellet. Jeg må jo smelte først. Hei, hei, vent nå oppe vinden. Det kommer et lavtrykk til, og jeg skal velte en lysmast først oppe i Valsøfjord. Vent, vent på meg, sier barnet ditt. Jeg ser deg ikke lenger. Jeg er redd. Vent, mine venner, vent.
sier gamle jord. Jeg har mine tider å passe, mange land som skal ha sitt daglige lys. Vent på oss, sier de fillete og de sultne folkene. Alt på jorden hører jo dere til, tenn i alle fall en lampe, så vi kan se hvor vi er. Vent nå da, vent, vent, hei, hei, sier ungdommen på gatehjørnet. Ta det litt kul i nå, gammel. Hva er det for en verden dere har gitt oss? Hvorfor haster det slik? Gi oss en tro, en mening med det hele, før vi knuser en rute til. Vent på oss, sier ordene. Ikke så fort. Dette skal jo bli et dikt som du skulle huske en stund. Her har jeg et noe av det som jeg ofte bruker. Jeg begynner kanskje i det lille, i det små, med vinden og snøen og sånn. Så midtveis så snur jeg diktet. Og det som jeg har begynt på, det blir da verdensomfattende, skal vi si. Det blir aktuelt, det omspenner oss alle, det angår oss alle. Dette begynner med en liten bagatell som nesten ingen fester seg ved, snøen på fjell og så videre. Og det hele går jo ut på vent på meg. Det hele går for fort. Menneskene kan ikke følge med. Vi er kommet inn i et enormt kappløp. Jeg har tatt med et nytt dikt som ikke står i den samlingen. Dette om ungdommen på gatehjørnet, det kommer i en ny utgave. Og vent på det, diktet snur her i fjerde vers. Vent på meg, sier barnet ditt. Jeg ser det ikke lenger, jeg er redd. Vi flyr så fort etter biler og hytter og alt dette her, at vi faktisk ikke tenker på at vi skal ha ting med oss. Verden går så fort at vi lar mange ting ligge. Det er hastverket i vår tid som er en av årsakene også til tidens vanskelighet. Jaget etter de materielle ting som jeg forsøker å få frem i dette diktet. Ja. Så står det her, mennesker i rulletrappen. Det er enda ikke noen som har spurt meg om noe. Mennesker i rulletrappen, det var på side 254. Det er også et veldig aktuelt. Ja, det er skrevet i London, Tottenham Road Square, efter et besøk der borte. Det hadde sånne kjempemessige rulletrapper opp og ned fra undergrunnsstasjonene. Jeg så disse menneskene, de kom liksom som voksdukker, helt upersonlige, så det som døde mennesker. Synes at dette måtte være et symbol på vår egen tid. Vi kjøres opp og ned i rulletrapper uten å kunne bevege oss. I alle fall mange av oss da. Storbymenneskene. Mennesker i rulletrappen. Liv etter døden. Engleskarer som hentes opp og ned på store stiger. Jakobs drøm. Jeg så en rulletrapp en dag som stanset midtveis, og hoder og bein og armer plutselig flakset opp som en fortryllelse var brutt.
oppvåkning av en drøm eller en sjokkskade. Ute på gaten hentes de døde ut av bilene, og trafikken går for fullt igjen etter 5 minutter. Flystyrt, det er ikke lenger toppstopp i avisene. Havner nå lenger ned på siden, men hardere som lesestoff betraktet, og grenseløsere når telefonen ringer. Helt lydtette er bare cellene og forhørsrommet. Slik blir det etter hvert en helvete sak å rives ut av likgyldigheten og drømmene, ettersom rulletrappene så sjelden får motorstopp underveis. Jeg forsøkte å gi et bilde av situasjonen i sin store by. Noe mer er ikke å si, diktet er nok så tydelig om det vi er inne i dag. Det kjøres i en rulletrapp, ingen spør oss. Opp og ned, opp og ned. Helt lydtette er bare cellen og forhørsrommet. Ja, det er litt hardt diktet det her. Ja, da hadde ingen. Så har dere skrevet opp en sånn gammelmannsdikt som heter Så så. Det er nok så fjernt fra meg nå, men jeg kan godt dette er skrevet med seg før jeg var blitt en gammel mann. Det er skrevet for en 15 år siden. Det heter Så så. Et skritt til siden, så. Bare et lite skritt til siden, det er bra. Og så slukker vi lys etter oss, sånn, det er bra. Og et skritt til, et lite skritt til, ta meg i hånden nå. Så over gaten der, det er en port der borte, det er en benk der inne. Du kan hvile her, og ikke engstelig nå, det går da bra så. Ikke redd, det kommer ingen her, bare fugler, bare små barn, bare trær. Altså, der kan jeg avsløre at jeg var en gang blind, jeg, i 7 måneder. Og det er vel skrevet på inntrykken av dette her. Jeg mistet synet på et øye, så jeg fikk sånn netthinnegreier. Rikshospital, operasjon og så videre. Og så fikk jeg sånne svarte briller. Bare et knapphull, en liten synålhull i hvert. Det måtte jeg gå med i 7 måneder. Jeg så ingenting. Det var en psykisk sjokk. Men da skjønte jeg hvordan det var å være sånn tuslet og gammel og blind. Jeg måtte jo leies over gata, gikk med hvit stokk og sånt. Men det var nemlig sånn at når du rører muskelen i det ene øyet, så rører du også muskelen i det andre øyet. Så disse musklene i det opererte øyet, de måtte hvile. Så jeg måtte altså ikke se på det andre friske øyet. Det var nifst, altså. Så pass på ikke å få noe galt høyt. Men da skrev jeg dette gamlemannsdiktet, sånn som jeg tenkte, så blir vel jeg når jeg blir gammel. Jeg vil gjerne ha dere til å tenke på å sette dere inn i den situasjonen, hvordan det er å bli fulgt under armen, liksom bli behandlet som en sånn skrøpelig ting. Det er det jeg vil med det diktet. Så et dikt om fortauene. Det er, så vidt jeg vet, aldri noen som har skrevet noen fortauer. Og det er litt rart, for det er jo der vi tilbringer nesten en stor del av livet vårt.
møte på fortauet. Alle slags mennesker vi møter, alle butikker vi strømmer på fortauet, iallfall i de større byene. Det er faktisk et slags samlemål. Jeg forsøkte å skrive et dikt om fortauer her på inntrykk jeg har fått ifra andre store byer. Det fins fortau for alt. Det er fortauer for migrene. Det er fortau for forelskelser under trær. Det er fortau hvor de selger levende kaniner, og fortau for pelsverk og for militærorkestre. Det er fortau hvor de sover på ristene, fortau for rushtid og for store snøfall. Det er fortau for middelstore bekymringer, og det er fortau for en mistet rose. Det er fortauer som en dag skal være framme ved verdens ende og rope ut til himmelen og til havet. Her kommer vi med dem. Ja, det er denne samlebåndseffekten jeg forsøker å skrive om her. Altså, alt mulig fortauer, det er alt mulig. Det er menneskelivet. Det er en slags fortau som vi går på. Noe dypere meningen ligger ikke der. Et fotografi, et bilde, er fortau. Det er, dere ser dere opp. Alt foregår på fortau. Det er et menneskenes grå samlebånd som fører oss frem til slutt. Det er det ingen som har tenkt på. Ja. Ja, jeg leser og leser og leser. Jeg kan jo kanskje si litt. Alle disse dikt, ingen av disse diktene rimer. Jeg har skrevet mange dikt på rim, for jeg kan dette. I den første samlingen hadde jeg rimdikt, og den siste samlingen hadde jeg rimdikt. Det kan jeg så gjerne lese, men jeg har tatt med her bare disse rimløse diktene. Jeg kan jo si dere sånn litt litteraturhistorie at dette med rimete dikt og rimløse dikt, det har eksistert alltid. Jeg tror den eldste formen for dikt, den var uten rim, men den hadde bilder. Salomos høysang i Bibelen, det er et dikt, men det rimer ikke. Det man har funnet på pyramidene for eksempel, det er med bilder, og det er bildedikt. Og mange greske dikt i middelalderen og frem til våre gamle sagadikt, Eddaene, Skaldekvadene, de rimet ikke, men de hadde bilder, kjenninger og alt dette her. De rimet ikke, men de hadde bilder, forestillinger, sammenligninger. Symboler. Dette holdt seg hele tiden, men det har ikke vært så veldig utbredt, for så kom jo da verset, kom vel i grunn inn i verden da det begynte å danse diktene, og senere kom det inn med salmesangen i kirkene, og så kom det inn med trubadurene som spilte for sin elske, da kom rimet inn. Da fikk vi veldig kompliserte dikt med hva det heter, ja, sonetter og alt det her. Og helt til i midten av forrige århundre så dominerte rimet. Wergeland for eksempel, han skrev en hel del, hans beste dikt, det er uten rim. Et rime, jeg i slett lune måneblad og alt det her. Altså, Wergelands beste dikt, han levde i 1820-30, uten rim. Og selv hadde vi, senere hadde vi Obstfelder, andre diktere som også skrev uten rim, men det var rimet, sangen, det at diktet på en måte benyttet seg av det musikalske for å komme ut. Det ble brutt, i grunnen det ble brutt, særlig i Frankrike, Rimbaud og Baudelaire og disse her, det rimløse diktet. Hadde vi fått industrialismen, da var verden blitt så komplisert at det nyttet ikke å klemme diktet inn
i rim og rytme, hvis man skulle gi et sant bilde av virkelighet. Det heter det at dikterne kastet rimet samtidig med at kvinnene kastet korsettet. Og det tror jeg er riktig. Altså for å få til et rimet dikt, så må man jukse litt. Altså må man bruke et annet ord i stedet for det man har tenkt. Og man må fuske litt for å få det til å rime bestand. Mens den nye tiden som kom da, over Frankrike, Amerika, England og så videre, de ville ha diktene helt nøyaktig, sannferdige, skulle gi et bilde av det som skjedde. Og da kom altså bildet inn, så man kan si at diktet har to retninger, det som bruker musikken og det som bruker maleriet. Og hva diktet er, det kan jeg også si, hvis jeg skal ha en slags trosbekjennelse, så er diktet i virkeligheten en forlengelse av talespråk. Vårt talespråk, det har en begrensning, hvis dere tenker dere om. Det er ikke alt vi kan si med vanlig prosa. Vi kan ikke si noe om matematikk, vi kan ikke si noe om farvene, maleriet, ikke om musikken. Alt dette her er forlengelser av det menneskelige språk. Diktet, det sa jeg en gang i et intervju, det begynner der hvor avisene slutter. Dikt er et forsøk på å tøye menneskelig språk litt lenger ut for å gjengi ting som vi ikke kan si på prosa. For prosaspråk har sin begrensning. Verden er uendelig stor, mye større enn vi kan tenke oss. Og selv om språket er rikt, vi kan uttrykke nesten alt vi tror vi kan, men det rekker allikevel ikke til. Vi kan ikke gjengi maleriets hemmelighet, vi kan ikke skrive Beethovens 9. symfoni med ord, nei. Men altså det er et språk, musikken er et språk, maleriet er et språk, matematikkens tegnord, det er et språk. Poesien er også et sånt språk som vi forsøker å tøye orden litt lenger ut for å si mer. Og den teknikken vi bruker, det er altså å snu litt på ordene og bruke understatement, altså at du kan lese ting mellom linjene og så videre og så videre, sånne gamle knep og triks. Vi kan få med mye mer enn vi kan få med i prosa. Hvis noen skriver et dikt som kan sies bedre på prosa, så er det ikke behov for diktet. Prosa blir jo mer lest. Det er en utvidelse av prosa for å forsøke å si det som du ikke kan si på vanlig språk. Det var bare et lite innlegg fra min side. Jeg skal lese... Ja, kom igjen. Du, jeg hørte ikke. Ja. Ja. Kan jeg spørre om du har fått tilskyndelse til det noen steder i litteraturindus? Altså i russisk diktning i begynnelsen av dette århundret, så fanns det en skole innenfor blant de yngre lyrikere som kalte seg for futurister. Stemmer ikke det? Ja, altså jeg kjenner dette med futurismen. Den forekom i Russland, den forekom også i Italia, over hele Europa, i grunn futurismen. Det var vel en slags motaksjon mot noe annet som var kommet forut. Men sant å si, jeg hadde ikke lest det. Jeg kjente ikke futurismen. Og jeg kjente ikke de gamle retningene. Altså, den ideen med å skrive om det moderne samfunnet, det skyldes en tilfeldighet. Jeg er nemlig født i Oslo. Og 5 år gammel så ble jeg sendt opp på landsbygda. Far min var lege oppe i disse fattige distriktene nord for Kongsvinger. Så der hadde jeg min barndom. Fra 5 til 15 år så vokste jeg opp, skal vi si, det grønne. Og derfor jeg ble senere en pendler mellom land og by. Derfor fikk jeg altså et visst forhold. Jeg så byen utenifra, og jeg så landet utenifra.
Jeg hadde lest alt for lite da jeg begynte, men ideen til denne nye formen jeg fikk jeg i gymnasiet, for jeg hadde en lærer som var så veldig begeistret for disse gamle sagadiktene, Eddan og sånn. Da slo det ned i meg, kanskje dette kan bli en ny form hvis vi erstatter disse gamle bildene med våre egne bilder, så kanskje vi kan få en ny dikterisk form. Jeg fikk se færødanserne som danset disse gamle tingene. Jeg hadde liksom en periode hvor jeg var veldig opptatt av dette. Men så fikk jeg lese Arthur Lundqvists oversettelse av amerikanske dikter Carl Sandburg, hvor han faktisk, så der jeg første gang stiftet bekjennskap med den nye formen. Han skrev om storbyen, Chicago, naglen som holder skyskraperen opp og så videre. Og da fikk jeg faktisk mot til å forsøke dette som jeg da trodde var min egen oppdagelse. Men først efter at jeg hadde sendt ut Jord og Jern, da fikk jeg jo lese en hel masse. Da skjønte jeg at dette var ikke det første. Da fikk jeg lese særlig de svenske, engelske og så videre, og da lærte jeg en hel del. Så den andre samlingen som kom som et vrimmel, den er jo mye mer konsentrert, det hadde jeg lært med den nye formen. Første boken var litt ordrik, men som sagt, dette med futurister og sånn, det har jeg hørt om, men jeg er faktisk ikke påvirket av det. Hvis ikke Carl Sandburg var det, for han var i grunn den som ga meg støte til å skrive sånn. Jeg traff Arthur Lundqvist i Budapest i fjor. Han sa Carl Sandburg var altså den som fikk meg i vei. Men jeg kjenner ikke disse futuristene. Jeg vet at Dada-bevegelsen den oppstod omkring 1912, hvis nok i Genève. Alt dette her, det har for meg bare historisk interesse. Jeg har ikke lest det. Nå, hvor langt er vi kommet nå da? Fortøvende. Jeg lurer på, Rolf, ja, ja. Hvis du ønsker en liten pause? Ja, bare si fra, jeg passer ikke klokken. Ja. Jeg holdt på rent for lenge. Og også ta en liten brekk nå? Ja, jeg vil svært gjerne ha brekk. Skal vi si at vi har en 8-10 minutter pause? Hvor mye? 8-10 minutter er det. 8-10 minutter, ja, fint. Gikk det noe bra? Ja, det går helt fint. Men jeg var nesten lei for at du sendte den listen, fordi at det var jo bare ment som en liten orientering til deg, hva vi har sett. Nei, men jeg... Du står fritt, du, i å lese. Ja, jeg kom til å forandre litt. Å ja, det må du skjønne. I store parker. Dette er også et av disse diktene som jeg ikke skjønner selv. Det er så lenge siden. Men dette er altså et lite musikkstykke, kan vi si. I de store parker. Små fontener i store parker. Klipper silhuetter av silkepapir som vinden blåser over ende. De store trær blir mer fortrolige mot natten. Det bøyer seg over din benk og spør det stille. Fra hvilken stjerne? Fra hvilken stjerne er du? Det er et inntrykk. For en gang jeg var i Paris, så satt i en sånn park med skummer i min kom. Og denne følelsen av uvirkelighet, er jeg som er
eksisterende, eller er disse store trærne? Så jeg kan ikke si så mye om dette diktet. Det er en liten fløytesolo. Det er flere som har ringt til meg og spurt om å få sette musikk til det. Det må de så gjerne. Men små fontener i store parker, disse silhuetter av silkepapir, hvis dere har sett på en sånn fontene som blåser. Og så er også silkepapir, det er også noe nesten uvirkelig noe. Også disse trærne som bøyer seg over det, og vifter om ørene og suser. Også en kjempebyen som ligger rundt. Det var en park som het Butchemont, som ligger i Øst-Paris. Jeg kan ikke si noe mer om det diktet, for det er i grunn bare et slags drømmedikt som jeg vel skrevet ned sånn i halsen, jeg vet ikke. Ja. Men nå kommer jeg til noe annet. Som heter Alle barn når de sover, 137. Det er ikke så, et ord som heter en sviske. Dette diktet her er en sviske. Det er et uttrykk som jeg har hørt av komponister og sånt. Det betyr altså et dikt som mange ønsker i ønskedikt og sånt. Gamle damer. Ja, men vi skal ikke le av det. Når de sover. Alle er barn når de sover. Da er det ikke krig i dem. De åpner hendene og puster i den stille rytmen som himmelen har gitt menneskene. De spisser munnen som små barn og åpner hendene halvfallet. Soldat og statsmann, tjener og herrer. Stjernene står vakta. Og det er en dis over hvelvene. Noen timer, da ingen skal gjøre hverandre ondt. Kunne vi bare tale til hverandre da? Når hjertene er som halvt åpne blomster. Ord som gyldne bier skulle trenge inn der. Gud, gi meg søvnens språk. Jeg er ikke sikker på at jeg hadde kunnet skrive det diktet i dag, men det er et pent dikt da. Nå skal jeg lese et som ligger meg nok så nær, som heter Tømmer. Jeg vokste opp borti Solør. Sammen med tømmerstokkene. Jeg har skrevet et dikt om skogen. Skogen og tømmer. 133. Der er den. Det er godt at det finnes tømmer ennå i verden, og velteplasser nok ennå. For det er en stor fred i tømmeret, og et stort lys i det, som kan skinne langt inn i kveldene om sommeren. Det er god trøst i bråterøyk og i god kvae, som trenger ut i store perler, dypt inn i skogene. Lukten av tømmer minner om søt valmu og korn. Det er godt at det lyser av tømmer nok på moen enda,
The Only Man, Elven og Deep Creek, Columbia, som en slags sølete solstrålene rundt i verden, en sovende styrke på jorden, en hemmelig kraft som skal vare i slektledd, nesten som jern. Det har brødets farve og kvinnekroppens og den skinnende viljen i seg som kanskje kommer av stor kjærlighet. For tømmer, det er en del av den store våren i verden. Det kommer fra kilder som ødeleggeren ennå ikke har nådd. Det er de store elvene som tar seg av det. Finns det en elsko mellom treets kraft og vannet? De fører det sakte rundt store nes i en stille rytme som minner om dans. Det er disse ting som stjernehimmelen er satt over. De dødes ensomhet, ungdommens mot og tømmer, som føres langsomt av sted på store elver. Så legger jeg til her at dette er skrevet før barkemaskinenes tid. Det var den gang tømmeret lå gult og fint inne i skogen, som sånne gullbarer. Da ble det hånd. Det ble, hva heter det, barket med hånd, så det var gult og gyllent. Og dette med de store elvene, jeg bodde like ved Glomma. Jeg kunne se denne svære elven, den er jo så brei som Donau. Gjennom soldøren går det full av tømmer om våren. Og dette med denne slutten her, det er vel at det forandrer dette her til å være oss selv som driver med denne store elven. Fra begynnelsen til slutt. Selvfølgelig å si at det er skjebnen, det er kanskje litt overdreven sagt, men vi er jo ikke herre over alle ting i vårt liv. Vi føres i store svinger og så ut mot hav, mot store hav. Stillheten etterpå, ja. Det er også et litt sentralt dikt, for det er inne på noe som ikke er inne på i så mange andre dikt. Stillheten efterpå. Prøv å bli ferdige nå med provokasjonene og salgsstatistikk. Søndagsfrokosten og forbrenningsovnene, militærparaden, arkitektkonkurransen og de tredobbelte rekkene med trafikklys. Kom igjennom det der og bli ferdige med festforberedelser og markedsføringsanalyser, for det er sent. Det er snart alt for sent. Bli ferdige og kom hjem til stillheten etterpå, som møter deg som et varmt blodsprøyt mot pannen, og som tornen underveis, og som slag av mektige klokker som får trommehinnet til å dirre. For ordene er jo ikke mer til. Det er ikke flere ord. Fra nå skal alt tale med stemmene til stein og til trær. Stillheten som bor i gresset, på undersiden av hvert strå, og i det blå mellomrommet mellom stenene. Stillheten som følger etter skuddene og etter fuglesangen. Stillheten som legger tepp over den døde
og som venter i trappene til alle godt. Stillheten som legger seg som en fugleunge mellom dine hender, din eneste venn. Her trenges det kanskje noen ord. Dette er ikke noen slags oppfordring om å gå i kloster. Det er bare en skildring av en del av virkeligheten som vi kanskje ikke er fullt oppmerksom på. Det begynner med å skildre altså den del av verden som jager oss fremover, og som tar fra oss noe av det verdifulleste vi har inni oss, nemlig stillheten. Så kommer det et avsnitt her med hvordan det virker når du blir revet ut av hverdagen, og stillheten kommer til deg som et slag av mektige klokker, et tordenvær, et sjokk. Og til slutt, det siste avsnittet, er det stillhetens skjønnhet. Den som vi hadde i gamle dager, kanskje, men som verdensutviklingen har revet fra oss. Alle mennesker, de trenger et stille rom hvor de kan tenke. Men hvor får vi det? Når får vi tid til det i dag? Og det som plutselig så en bilulykke, hjerteinfarkt, alt som kan hende, mister noen kjære, ikke sant? Da kommer, blir vi revet inn i stillheten. Og da kommer den som en voldsom påkjenning på oss alle sammen. Det er ikke flere ord. Fra nå av skal alt tale med stemmene til sten og til trær. Så skildrer jeg stillheten som i grunn noe som vi er i ferd med å miste. Ikke alle, men svært mange. Dette stille som vi har inni oss. Et sted som vi må bruke, eller så vil den komme som et sjokk på oss. Det er det jeg prøver å få frem. I alle fall er det min egen fortolkning. Jeg vet ikke om det kan ligge andre ting her, men sånn har jeg tenkt med det. Noen spørsmål her til dette diktet? Ja, det er noen som har bedt meg om å lese dette «Vi som bor ved jernbanen». Da må jeg hit. For det er et nyere dikt. Jeg er blitt fremstilt som en jernbanedikter i mine yngre år, fordi jeg skrev så mye om jernbaner. Det er en tilfeldighet, men jeg har fått et slags image som jernbanedikter, for nesten alle samlingene har jeg noen tog. Det skyldes tilfeldigheter. Jeg har blitt boende ved stasjoner. I dag bor jeg ved Nordre innkjørsel til Hamar stasjon. Jeg har 30 tog utenfor vinduen i døgnet. Jeg har 4 meter til jernbanen. Jeg kan se nesten alle som reiser til Trondheim. Men så hadde jeg sagt noe Jeg hadde en onkel som var jernbaneingeniør, som tok meg rundt. Han bygget bruer, han har bygget minnebruer her nede og sånn. Jeg fikk se hva han konstruerte der og leste en masse om tog. Men det er 100 ting jeg interesserer meg mer for enn jernbane, selvfølgelig. Allikevel, om dere tror det eller ikke, så får jeg en fribillett til Norges statsbane hver nyttår. Fordi det kom at jeg var et intervju i en Oslo-avis, hvor jeg sagt noe pent om jernbanen. Jeg synes det var den behageligste måten å reise på. Derimot så jeg sa jeg noe stygt om SAS og noe sånt. Og så fikk jeg plutselig da en fribillett, for det, takk for reklamen. Og hver jul, eller hver nyttår, så får jeg en fribillett. Det er 2 personer, første klasse langt, vi vil til 1 tur. Ja. Nå skal jeg lese det, vi som bor ved jernbanen, og det betyr selvfølgelig litt mer enn det det sier, for det er kanskje min situasjon, også andres situasjon, som jeg forsøker å skildre. Det er avslutningsdikt i den forrige samlingen min.
vi som bor ved jernbanen. Dagene går, og ettersom alt får litt mindre glans, fordi det gjentar seg og gjentar seg som avisoppslagen og ruteboka, så er det mye som kan sjaltes ut som mindre maktpåliggende, såsom brevvandringer i tørrsne eller innkjøp av farvefjernsyn. Men ikke togene. Ikke for meg. Jeg mener tog som nabo, hengende over havgjæret, og tog langt inn i tinningene som jordskjelv. Jeg er bofast ved en bane, ved utsikten sjø. Her skinner rett utenfor veggen. Solnedgangen er vakre her. Og som sagt, tog. Tog. Nok av dem. Under vinduet, nattetid. 2.55, 3.20, 3.55. Som billedserier, filmstriper, fragmenter av andres liv. Dertil nattoget 5.15, med snø på takene, frisk fra Dovrefjell. Alt går over og fort. Blåser en vind mot øst, så stormer det straks mot vest. Og omvendt, for at verden alltid skal befinne seg i balans og ikke styrte sammen over malmtoget som løfter det opp av dynene 3.35 og ber dem å huske, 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 huske at du lever på en vulkan. Ens posisjon blir derfor lett betrakterens. Alt går over. Sitt og se. Strømninger i tiden, ufred og godt vær, kvinnehår, oljeproblemer og flom i Gudbrandsdalslågen. 4 kilometer med tog hver natt, bare gods, for ikke å snakke om dagens tredobbelt ekspresser. Jeg kan se et bånd av ansikter som blekner bak gardinene, som lynblinken i august, tordenen kommer etterpå. Alt blir en vane. Hold munn og lukk vinduene. Og så kommer stillheten. Det varte ikke så lenge som jeg trodde. Årene går. Pendelen svinger. Den er av jern og lang. Lang og tung. Syd, nord, tikk, takk. Nord, syd, sitt og se at alt går over til tiden er inne for nattog, hvis du holder ut. Jeg hører det alt. Først som et stille piano, pianissimo, tam, taradam. Og deretter sterkere som et drønn. Her har vi det nattsvart og med tause vinduer, vogn etter vogn. Åtte bogger i natt og snøfaner på koblingene, friske fra Fokstumyrene og fra Hjerkenhø. Ja, det er utsikten fra Skappelsgate 2. Det er 4 meter til skinnegangen. Og som sagt, det handler jo vel ikke bare dette med å sitte og se på tog, men det er tog som et slags symbol. Man blir en slags i min alder. Dette er dikt av en mann som sitter og venter på at nattoget snart skal komme, som hører det alt. Og ellers så er det vel ikke så mye å si. Dette med pendelen, opp og ned, alt går over. Jeg har levet. Jeg har opplevet Første verdenskrig, jeg har opplevet Annen verdenskrig, jeg har opplevet nødsåren i 20-årene og 30-årene. Jeg har opplevet den industrielle, tekniske blomstring etter krigen, et langt liv. Alt som en pendel som svinger frem og tilbake, sammenligner det med jernbanen her. Jeg vet ikke om det er noe mer å si om det. Ja. Hva sier du? Det er den siste diktsamlingen der. Nei, det er den nest siste.
Det er en billig utgaven, den er snart utsolgt, men det skal komme en ny av den der, hvor de to samlingene der er med. Det er den forrige, og den står i den store, tykke, litt dyre som heter Samlede dikt. Men den koster nok, den får man i bokklubben. Den står der. Jeg har lyst på å ta med et litt rart dikt hvor jeg rimer. Et dikt som fikk dårlig anmeldelse i Morgenbladet, men ellers bra. Det er disse EDB-maskinene jeg forsøkte å skildre. Det er ikke noe dypsindig dikt, men det heter Sjukk-sjukk fra en computer. Det står ikke på lista, men jeg tar det med allikevel, for jeg liker så godt å gi uttrykk for en viss form for humor. Jeg vil se, her har vi. Det er et dikt som rimer, og det er ganske enkelt og litt banalt, men det er en forsøk på å skildre den tiden som venter oss nå, computertiden. Som dere vet, så er det flere slags computer, sånne skjermer, det er ikke det, ikke dataskjermer, men det er sånn som det kommer papir ut av munnen på hele tiden. Det heter Sjukk-sjukk fra en computer. Jeg skal ligne en hvitmalt komfyr, og jeg er visst nok temmelig dyr, til stoppe med full metall og med tull, og så er det en knapp. Og jeg kjenner et napp når det kommer en hvitfrakket fyr. Og jeg spyr, og jeg spyr, og jeg spyr. Det er jeg som vet om hvor du bor. Jeg kjenner din far og din mor. Hva du skylder i skatt, hva slags bil du har hatt. Hva dine småkjøp betyr. Og jeg spyr, og jeg spyr, og jeg spyr. Jeg blir proppet med alt de vil ha, bla, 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 bla. Så fordøyelsen er ikke bra. For det kribler og kryr av statsmenn som flyr. Og av småfolk med gjeld og med dyr. Og ingen som knyr. Jeg skal stå her til dommedag gryr. Og jeg spyr, og jeg spyr, og jeg spyr. Men jeg spyr deg, jeg spyr. Ja. Så har man ønsket seg dette innledningsdiktet til den siste samlingen som heter Snu dere bort, tenk på noe annet. Jeg skal ta med det også. Det er ikke så lett å lese, men jeg skal forsøke. Dette rimer ikke. Det er titeldiktet, tenk på noe annet. Men selve diktet heter Snu dere bort, tenk på noe annet. Snu dere bort, tenk på noe annet. Tenk på alt dere kan kjøpe. Tenk på bilen din, alt det som står i annonsene. Lett. Saker. Ikke stå der og se hit over hele tiden. Snu dere. Tenk på noe annet, har vi sagt. Ja, men så snu dere da. Se i butikkvinduene svære greier. Siste nytt i alle bransjer. Selskinnskåper, er ikke det noe? Ny dress, det er våren snart. Tenk på supre jenter, tenk på hu hei. Nei, men så snu dere da. Vi har ikke bedt om vitner her. Gå på kino i kveld, vinne med en kjerke hvis du er sånn. Vær med i salmesang, vær som de andre for helvete. Nei, men hør nå, for siste gang, se ikke hitover, tenk på noe annet. Nå har vi sagt det. Vi skal ikke ha noen tilskuere her. Kjøp en tjukk avis eller et ukeblad, se på alle farvebildene og husk at dette er siste advarsel. Sånn, ja, det er fint. Og så snakker vi om noe annet da. Nei, for svingene blir stående. Så skyter vi. Ja,
tror ikke det er nødvendig å kommentere det diktet, for det er vesentlig trekk i vår tid. Dette å gjøre oss opptatt av andre ting, mens det virkelig avgjørende og uhyggelige skjer. Det er titeldiktet. Nå skal jeg lese et hyggelig dikt, eller et hyggeligere dikt, som heter Den lille bonden. Det er også tatt med her. Ja. Ja. Den lille bonden. Det er den lille bonden som er taperen i verden. Det er den lille bonden som har falt i alle krigene. Den lille bonden hvor han bor i verden, som de tok jorden fra og brente garn til, på vei til sine kriger. Han de tok sønnene fra, forkledte dem i karnevalsklær og lot dem dø for tanker som han ikke kjente, eller brød seg om, eller ikke ville vite. Det er den lille bonden som skal flytte ut fra dalen sin, til samlebollene og fabrikkhallen. Det var den lille bonden de tok kuene fra, og åkeren til den nye motorveien. Det er han som ligger våken om nettene for å betale lånene sine til bankene, så de kan bygge de svære husene som ligner slott. Det er han som de har jaget inn til byene og fylt de digre blokkene med. Han tilpasser seg nok. Det er den lille bonden som har mjølket kuene, plukket stein fra låkene, hvor i maken de nå kan så høste. Det var den lille bonden som visste hvordan bygget såddes, hvordan kalvene ble til. Han vet om skyen og vinden, om vinteren, om den blir streng. Humringen av hester kjente han godt. Nå kjenner han traktoren og rentene på lånet når det skal betales. Men døren har han enda litt på klem, den lille bonden. Han hører enda når graset gror, og når jorden på nytt skal føde. Han som har tapt til nå, men som vi kanskje må spørre snart, om veien dit vi kom fra, der det gror. Her er laget en grønn avslutning. Hvis noen vil lage en rød avslutning på den, så må du gjerne det. Men vitsen i det er selve bonden, som vi alle oss som sitter her, vi stammer fra. Bønn, små folk. Ja, hvor lang tid har jeg igjen? Det er en ting. Vi kan holde på hvor lenge tiden var, og det er 5 minutter til, ja. Jeg savner her i den listen et dikt om stjernene, for det jeg vokste opp på bondelandet. Og der var det sånn at hver gang vi måtte ut i vedskjul om kvelden etter et vedfanget, så hadde vi hele stjernehimmelen over oss. Og i nesten alle samlingene jeg har, så har jeg med litt grann om meitemark, og jeg har litt om stjerne for å få liksom spennvidden i det. Og jeg har ofte et dikt bakover i tiden om historie, for vi får altså tidsperioden tredimensjonalt. Det var en amerikansk forfatter som sa det, at disse diktene hadde tre dimensjoner. Altså romfølelsen.
jeg har lyst til å ta med, nemlig et dikt der om, dette som er over huene på oss, og som vi som bor i byene aldri får se. Det heter Pusteøvelse, det er titlen på den diktboka her. Pusteøvelse. Hvis du kommer langt nok ut, så får du se solen bare som en gnist fra et sluknende bål. Hvis du kommer langt nok ut. Hvis du kommer langt nok ut, får du se hele Melkeveiens hjul rulle bort på veier av natt. Hvis du kommer langt nok ut. Hvis du kommer langt nok ut, får du se hele universum selv. Alle lysårmilliardene sømmer av tid, bare som et lysglimt, like ensomt, like fjernt som juninattens stjerne. Hvis du kommer langt nok ut. Og ennå, min venn, hvis du kommer langt nok ut, så er det bare ved begynnelsen til deg selv. Har jeg tid til å slutte med dette diktet til jorden? Her forteller jeg litt om min innstilling til ting. Det er til jorden med vennlig hilsen fra forfatter. Hør her, jorden, vi har noe å si til deg. Ikke fordi vi misliker oss her, det er et fint sted. Nok av vann, høyt og luftig under taket. Vi legger korn i jorden og snart suser det gyllent over markene. For nesten alt har vi fått fra deg. Olje, friske hav og varm ull om vinteren. Men vi har ingen ro her lenger. Noe har slått oss ut av kurs, og vi går rundt og er redde hver dag for alt som kan komme. Derfor spør vi deg nå, jorden, hva er det du gjør? Hva gjør du med fjellsidene og med havet? Hvordan greier du alltid å være i balanse med deg selv, alltid likevekt? Du går i din bane i rommet uten en feil, ikke en tommes avvik, lydløs, ensom, bak alle lys år i evighet. Bare med et sakte sus fra havet og fra vinden gjennom skogene nå og da. Du skifter sol og vind, og våren kommer alltid som bestemt. Alle dine regnestykker går opp, dine mønstre og figurer er klare som glasskrystaller. Derfor er det vi kommer til deg nå og spør, hvordan får du det til? For nå har vi bodd hos deg så lenge, i nød og i lyst. Og fra deg har vi fått alt vi hadde behov, unntatt dette ene, likevekten og bestandigheten, din uforstyrrelige ro. Ja, du ser selv hvordan det fatter med oss, hvordan vi gjør livet om til død overalt vi ferdes, fabrikkene som arbeider dag og natt med utslettelsesåpnere, mens millioner av oss lever som dyr i sult og i nød. Slumstrøken i øst og vest vokser som en slags sykdom og har lagt seg som en skorpe rundt de store byene. Du ser det selv, og vi kan ikke stanse det uten gjennom helveter av blod, strømmer av død og gjennom ustanselige nye mord. Du
som leder isfjellene ut i mildere hav, og som lar sommer veksle lydløs med høst hver til sin tid, og som lar våren springe fram som grønne fontener etter snøen. Lån oss litt av din balanse, din ro, liksom når natt går over i dag, og som når uvær drar bort over åsene, må du hjelpe oss å rette opp igjen vårt hus, som snart vil styrte sammen og knuse oss alle. Vi tror nok du ville savne oss. Du ville bli stille her, underlig og tyst, når markene gror til og alle hav er øde. Og hva skal du si om natten til alle stjernene, når de kommer og trenger seg omkring dem med kjølige professorøyne, glimtende bak sine strenge brilleglass. Så nå, hvordan ble det så med vår kuvøse, vår lille prøverørsbarn? Ikke galt. Ikke galt med eksperiment. Der satt opp til slutt et par sånne gamlehjemsdikt her med daune og sånt. Jeg vet ikke, skal du ha med det? Jeg føler meg ikke sånn i dag, altså. Men ja. Ja, tiden er... Det er et dikt, og det er et sterkt. Ja, hva er det? Skal jeg lese det? Ja. Men der slutter jeg med det. Til deg, ja. Ja, kona mi var så veldig glad over det diktet. Ja. Til deg. Tiden går, og hva skal den ellers ta seg til? En dag hører du den banke på døren din. Den har banket på hos oss, men jeg lukket ikke opp, ikke denne gang. Vet du, jeg har ofte stått og sett litt på deg, så da morgenen foran speilet der, når du kommer håret ditt, det knitrer i det som snø i påskefjellet, og du bøyer deg litt frem, hvis jeg ser godt. Er det kommet en rynke til? Det er det ikke. For meg er du ung. Det sevjer deg, skog, et tre, og med fugler i. Det synger enda, kanskje litt lavt i høst, men likevel, ikke en dag uten en latter i strupen, eller det sakte streife av en hånd. En gang må jeg holde den enda fastere. For du vet, vi skal ut og reise snart, og ikke med samme båt. Noen har banket på døren vår, men gått igjen. Dette er visst det eneste vi aldri har snakket om. Ja. Tusen takk for at du kom. Vi skal huske det.